Ok, Lars Magnus, nå skal jeg vise deg et antall bilder, og så sier du det første du kommer til å tenke på. Ok? Fitta. Det er en traktor, Lars Magnus. Ja, ja, nå ser jeg det. Fitta. Det er en farbror med skjegg, Lars Magnus. Ja, ja, nå ser jeg det. Fitta. Vi tar en annen bild. Et kretskort? Ja. Nei, jeg skojar bara. Det är en fitta.